Hei sammen, hvordan går det med dere? Hvordan går det med dere? Det går bra med oss! Og i dag jeg med Tobias Eilig! I dag det andre advent, og vi kommer med en Whisper Challenge, juleedition. Hva skal det bety? Det betyr at vi tar den vanlige Whisper Challengen, bare med, altså det julerelatert. Vi klare? Ja, vi klare. Ja, sen. Ok, å fy flate. Er du klar? Hører du meg? Ok. Hvem fikk mandelen? Hvem fikk mandelen? Fem fire mann. Hvem fikk mandelen? Jeg er i Finnmark. Fem. Hvem? Fem. Hvem? Han? Hvem? Fem. Hvem? Ok, hvem? Jeg ser fem. Nei. Fem. Hvem? Hvem? Jeg skjønner ingenting. Fem madrasser. Jeg skjønner ingenting. Artikuler mer. Hvem fikk mandelen? Og det sitter der for deg selv. Fem til fire Hvem? Madrasser. Hvem er nissen? Hører du meg nå? Gå på to. Nei. Fem. Hvem? Fire. Er? Fem, fire madrasser. Hvem? Hvem? Fire. Flere? Madrasser. Ma. Fem. Ja, hvem? Fire. Hvem vil? Madrasser. Vet du hva? Jeg vet ikke hva han sa. Hva tror du jeg sa? Hvem er neste nå? Hva sa du? Hvem fikk mandelen? Hva? Nei! Jeg hørte fem, fire madrasser, liksom. Hvorfor tenkte jeg ikke på hvem? Jeg sa fem hele tiden. Fem, fem, fem. Julenissen. Julenissen. Tramper. Tramper. Julestrømpe. Nei, julenissen. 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 Tramper. Kommer. Tramper. Løper. T-R-A-M-P-E-R. Kommer igjen! Tramper. Ja! Ja! Julenissen tramper. På taket. På døra. På taket. Tramper på taket. På dørstokken. Taket. Taket. Lyset. Taket. Ja! Taket! Ja! Julenissen tramper på taket. Julenissen hoppa på taket. Julenissen tramper på taket. Julenissen. Tramper. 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 På taket. På taket. Julenissen tramper på taket. Kan jeg stoppe? Ja, sure. Hva var det? Julenissen tramper på taket. Ja. Da er det riktig? Ja. Oi! Seriøst? Gikk gjennom. Å, fy faen, det skal. Rudolf er rød på nesa. Julaften. Er Rudolf. Rudolf. Julaften. Rudolf. Kommer. Rudolf. Julaften. Ru. Jul. Ru. Ok, nei, jul. Nei. Nei, ok. Rudolf. Jesus. Rudolf. Julepynt. Nei, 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 nei. Rudolf. Ru. Jeg klarer ikke det. Julepresanger. Ru. Jeg er jeg klarer ikke. Rimer. Ru. Ru. Det rimer ute. Nei. Ute. Rim på bakken. Rim. Rim. Er det rim? Ri, ru. Nede. Oppe i nasen. Nasen. Rim ute på bakken. Jeg vet du. Rim ute på bakken. Rim. Rim. Ru.
Rudolf! Rim. Hæ? Rim på bakken. Limousin. Snør. Snør legger seg. Rim. Snøen legger seg. Natten. Jeg trodde at det var snø som la seg. Det var sånn at du sa det riktig. Altså, han startet riktig. Men du kom da. Jeg sa Rudolf er rød på nesa. Og han sa Rudolf for en gang grunn. Og du klarte ikke. Jeg sa ru, og du bare ri, ri. Og jeg ble ru. Hvorfor feirer vi jul? Hvorfor? Feirer vi jul. Hvorfor veier? Feirer vi jul. Hvorfor veier julen? Hvorfor feirer vi jul? Hæ? Hvorfor feirer... Nei, hører, nå hører jeg deg, vent. Nei. Hvorfor feirer vi julen? Ja! Er det? Ja! Hvorfor feirer vi julen? Hvorfor... Feirer vi? Feirer? Ja. Ok. Hvorfor feirer vi? Julen. Julen? Hvorfor feirer... Julen? Hvorfor feirer vi? Julen? Hvorfor feirer vi julen? Var det riktig? Var det final answer? Hvorfor feirer vi jul? Ja! Eller ja, jul. Julen. Det var, ja, ja, jul. Vi leser julen, vi sier jul. Er det gjerne sånn ferdig da, vi vet det. Men. Ok. Vent da. Elsker den sangen. Vi feirer julen på grunn av Jesus fødsel. Vi feirer jul på grunn av Jesus fødsel. Vi feirer julen. Julen, ja, vi feirer julen. Ja. På grunn. Grunn. På grunn. Av. På grunn av. Jesus. Stilongs. Hvordan er Jesus? Fødsel. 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 Åja! Vi feirer... Oi, nå sukket jeg veldig lavt. Vi feirer julen på grunn av Jesus sin fødsel. Yes! Vi feirer julen. Ja, på grunn av. På julaften. På... Det trodde jeg jo ikke. På grunn av. På... Grunn. Jorda. Nei, jeg beveger alt for mye mer. På grunn av. På julaften. På grunn av Jesus sin fødsel. Nå skal du si det du tror jeg sa. Vi feirer jula på julaften. Det er akkurat det jeg sa, for jeg trodde det var det du sa først. Oh, ja. Er det Jesus eller noe sånt da? Ja, ja, vi feirer julen på grunn av Jesus sin fødsel. Ja. Hvem skal kysse? Hvem skal kysse? Fem? Hvem skal kysse? Hvem feirer? Hvem skal? Kysse. Kysse? Justin Bieber. Hæ? Justin Bieber. Åh, er det mistelte eller annet? Hvem skal kysse? Justin. Under? Justin. Kysse. Justin. Skytsengen. Bare si det til han. Hvem skal kysse under the mistelte? Hva skjer? Hvem skal kysse? Hæ? Nyse. Kysse! Hvem skal kysse under igjen? Mistelten! Men er det riktig? Hvem skal kysse under? Olav! Jeg står under mistelten! Olav! Jeg står under mistelten! Hvem skal kysse under? Hvem skal kysse julestjerna? Mistelten! Hvem skal kysse telefon? Buske? Greiner? Mistelten! Sløyfe! Nei, jeg vet ikke. Jeg sa, hvem skal kysse Justin Bieber under The Mistletoe? Barn liker. Leker. Liker. Hilser. Nei, barn. Pakker. Barn. Åpner pakker. Barn. Liker. Isbil. Ikke så mye tenner. Barn liker store pakk og små pakker. Og hare. Harne, liksom. Hare? Ja, pakker. Barn liker store og hare pakker. Yes! Barn liker store og hare pakker. Barn liker sjokolade. Barn liker. Barn liker. Mm-hmm.
Store. Store. Og hare. Kaker. Barn liker store. Olajakker. Hare. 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 Oi, og ake. Hare. Hare. Har. Hare. Riktig. Barn liker store. Og hare. Hare. Pakker. Hæ? Pakker. Bli. Bli. Pakker. Pakker. Planker. Pakker. Pakker. Barn liker store og hare. Planker. Pakker. Bøker. Pakker. Bang. Pakker. Ba. Pakker. Party. Party. Pakker. Barnleker. Pakker. Leker. Pakker. Barntøy. Pakker. Gaver. Pakker. Pakker. Ja! Åja! Jeg glemte å høre hva dere har sagt. Ja, men jeg håper du likte denne videoen. Hvis jeg gjør en thumbs up, thumbs up power. Ikke glem å sjekke ut Eirik og Tobias sin YouTube-kanal. De lager liksom, ganske likt meg egentlig, underholdning-ish. Eller hva vil dere si? Jo, det er jo sånn. Ja, underholdning. Da er twins. Ja, og de har nemlig nylig pranket meg med noen Eirik-prank, så dere må sjekke den videoen ut også. Og så har vi laget en video på deres kanal. Dere kan sjekke ut på infoboksen, og ved å trykke, nå må jeg tenke her. Trykke her. Jeg tror det er her vi trykker. God jul! Woo!